God morgen! Akkurat nå så sitter jeg i bilen. Jeg og Helene er på en aldri så liten roadtrip, og det er jo meget lenge siden. Helene har fått seg bil, og det er jo perfekt for girlsa som elsker å råne rundt. Akkurat nå er Helene inne på et lite ærend, og så skal vi muligens til Nesodden, my hometown. Fordi jeg er nødt til å hente litt diverse hjemme. Denne uka her så skal jeg på radiodagene, og det er jo prisutdeling hvor jeg er nominert til årets talent. Sjukt. Og da må jeg jo ha den perfekte outfitten. Så jeg er nødt til å hente noen sko på Nesodden. I tillegg så har mamma og stefaren min vært i Sverige, kjøpt litt Red Bull og litt mat til meg. Nydelig. Og så skal jeg hente resterende av julegavene mine. For et år siden, for jeg har fortsatt noen sånn hotellputer, kjøkkenutstyr, skjønnhetsprodukter stående igjen. Så jeg tenkte bare å grabbe med meg en bunch nå. Som dere helt sikkert hører, så er jeg jo så groggy at det er jo ikke mulig engang. Jeg har jo vært syk siste uka, vært så pottetett og hatt så sykt vondt i halsen. Og sånn intens sånn sykdomsfølelse uten at det helt har liksom brytet ut. Det har vært dritirriterende, men nå er jeg heldigvis på bedringens vei, og det er about damn time, fordi jeg har sjukt mye å gjøre, så det er dritdigg. Ja, ja, da er roadtrip-jenten i gang, vet du. Roadtrip! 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 Da jeg har spørsmålsrunde, så er jo folk sånn, er du og Lea uvenner? Ja. Er dere fortsatt venner? Krangler dere? Er det skjedd en konflikt? Er det drama? The list goes on. Men det er rart, fordi at man føler at man kjenner noe så godt når man har sett det på nett. Ja. Og så stopper man å se de sammen på nett. Og da er det som at de har stoppet å være venner. Jeg vet, og det er jo sånn. Det er sjukt å tenke på, vi snakket litt om det. Det er jo nå 4 år siden snart vi bodde sammen. Og da vlogget vi og lagde videoer hele tiden, ja. Men det er jo sånn. Det er jo det som er, at det er jo ikke hver gang vi er sammen, så tar jo ikke vi bilder og filmer og show og hei. Nei. Så det er sånn, vi er. Slapp av, folkens. Venner. Vi er bestevenner, faktisk. Nei, nå har jeg kjørt. Den Google-mappen er så rar. Nei, men jeg kan ta meg selv og tenke det om andre. Hvis jeg har sett noen på, mye på sosiale medier til en annen, så bare sånn, for eksempel hvis det er kjærester, ja, og så har vi sett dem på lenge, og så er det sånn, de er slutt opp. Nei, er det slutt? Ja, jeg vet. Det er sånn, nei, det er jo bare fordi de ikke har tatt bilder, lagt ut bilder sammen på noen måneder. Det er akkurat det. We're friends. Nå skulle jeg si, det var en blanding av BFFs og best friends. Men ser du at det ser rart ut? Ja, det ser veldig rart. Men vi må hele veien tilbake, tror jeg. Nei. Jo. Jeg og Helene mimret også i sted, fordi som sagt, det er jo 4 år siden vi flyttet sammen nå snart. Ja. Og vi, det er jo to redde sjeler på, som ferdes på veien. Det er jo i hvert fall inne i Oslo-Gryta. Det er jo en som ikke kan GPS, og en som er livredd for å kjøre. Men, altså, jeg har så hjerte i halsen hver gang jeg kjører midt i Oslo sentrum. Men nå går det litt bedre. Jeg har fått bil. Da går det, jeg har øvd. Ja, Helene har fått seg bil. Kjempevakker. Dyr og, ja, nei. Og livet på stell. Livet er herlig. Ok, da har damerne storshoppa på jokeren. Kjøpte en liten lunsjkake, solo og banan. Litt yes. Påfyll innen bordet, yes, vet du. Yes, sir. Hei, Mila! Du kan sitte i midten nå. Ja, sitte i midten da. Da kan du ta det beltet, tror jeg. Hallo. Ok, fortell hva jeg gjorde nå. Hentet meg på skolen. Var det gøy? Ja. Ja? Det er lenge siden du har vært med på YouTube. Ja. Ja. Nå må du se deg selv. Det er 5 år siden. Ja, det er lenge. Er det det? Jeg tror det er sånn 3 år siden. Ja. Jeg har vært med på YouTube. Woo! YouTube! Ok, skal vi dra da? Da har jeg kommet tilbake fra roadtrip og Nesodden, og sånn her ser gangen min ut akkurat nå. Jeg har da fått med litt diverse fra Nesodden. Jeg kan jo gi dere en aldri så liten haul. Vi har den posen her, og nedi så ligger en sånn elektrisk vinåpner. Så har vi et sånn ostesett. Noen sånne sykt fine gullkaffekopper. 2 vinglas. Den boksen her, og nedi ligger det den her fra Rituals. Det er håndsåpe. Et Spiced Pumpkin Latte lys. Og deretter litt randet produkter fra Dermalogica. Og som sagt, det her er jo ting som jeg både har fått i gaver, og ting jeg har
hatt hjemme på Nesodden og ikke tatt med til Oslo. Det er ikke ting jeg har fått nå, bare så det er klart. Vi har også de teddyvottene her. Sjukt digg nå som vi begynner å gå mot kaldere tider. Og så har vi et sykt søtt juletre. Perfekt nå som vi nærmer oss jula igjen. Og så har vi et sånn hotellputetrekk, fordi jeg har en hotellpute med meg her også. Så har vi en sånn liten julekulesåpe. Herregud, jeg fikk julesending jeg nå. Et sett fra Olys. Jeg vet ikke hvordan jeg uttaler det. Med shower gel og sånn shower mousse. Og så har jeg fått et brett med Red Bull som står på gulvet. Og en pose med litt forskjellige ting. Jeg har en pose her med støvlett. Som jeg skal bruke på radiodagene. Chia-kaker. C-vitamin, som er perfekt siden jeg har vært så syk den siste tiden. Sriracha-mayo. Dritig å bruke på alt mulig, egentlig. 4 bokser med ravioli. Den her er så sjukt god. Jeg har spist den helt siden jeg var liten, og den er bare, elsker. Så har jeg fått med litt forskjellige samyang-nudler. En bulgak med kimchi, sånn stew-type. Og den her, honning og sjøgress. Nå blir det å rydde litt videre i dag. Jeg har seriøst en bananflue-epidemi i leiligheten her. Så i kveld så må jeg bare vaske og shine alt, og forhåpentligvis få bort de forbanna bananfluene, fordi de går meg på nervene nå. Girl dinner! Da har jeg mekka meg samyang-nudler. I dag skal vi prøve noen jeg aldri har testet før, og det er hot chicken flavor ramen, men i sånn stew-type. Det ser jo egentlig ganske likt ut som vanlig. Også det sjøgresset her, med smaksatt med sesam. Så jeg tenkte å drysse det litt over. Så digg. Some seaweed. La oss taste-teste dette mesterverket. Den er ganske spicy. Men det kan jeg absolutt like. Good morning! Jeg har vasket helt sjukt mye klær de siste dagene, og trenger nå deres hjelp. Fordi som sagt, på fredag skal jeg på radiodagene. I tillegg så skal jeg dele ut en pris. Skal jeg også prate tidligere på dagen, på liksom selve fagdagene. Men prisutdelingen er jo priradio, som er liksom gallatyp, så jeg vil at det skal være litt fresht. Og jeg har aldri vært på det før, og jeg aner liksom ikke hva man går i. Men så liker jeg å være litt ekstra. Er man først nominert til årets talent, så tenker jeg, da gønner man på, eller? Jeg trenger nå deres hjelp. Jeg har 2 kjoler jeg vurderer. Nå får dere jo ikke sett dem på. Men jeg tenker jeg liksom kan holde dem opp og vise. Jeg har brukt begge de her 2 før, men jeg elsker dem og synes de er så fine. Så første kjole er den gullkjolen her. Den rekker meg ikke til låret, og den er lang i armene, i tillegg er den tett sittende og litt høy. Ikke høy, men litt opp i halsen på en måte. Så har den en glidelås bak, så den er ikke noe liksom åpen i ryggen eller noe sånt. Og den her har jeg brukt på viksen, julebord, alt mulig. Men bare synes den er så fin, og så tenker jeg noen høye sorte støvletter til den. Og det var de jeg hentet på Nesodden i går. Så det her er da kjole 1, som dere synes jeg burde gå for den. Så kommenter 1 i kommentarfeltet. Så har vi kjole 2, og for dere så ser den nok kanskje ganske like ut egentlig. Den kjolen her, den er full paljettkjole liksom. Den er veldig like lengden, rekker meg til lårene. Den har lange armer, men armene er litt sånn vide. Så er den litt høy i halsen, men den er åpen bak på ryggen. Og så er den, den er jo litt sånn gull-ish den også, men kanskje mer mot sølv. Men den er kanskje litt mer sånn flowy enn den første, vil jeg si. Så om dere synes den her, kommenter 2 i kommentarfeltet. Forrige uke var det verdensdagen for psykisk helse, og i den forbindelse så delte jeg en video på Instagram, hvor jeg åpnet meg opp og var veldig ærlig. For jeg føler typ at det siste året så har jeg levd i min største løgn, og ikke minst liksom løyet for alle rundt meg og for dere. Jeg får jo daglig spørsmål, har du sluttet med YouTube, du poster mindre, går det bra med deg? Og det siste året så har det ikke gått så bra. Jeg har vært i min mørkeste kjellerfølge, og livet har liksom aldri føltes mer ustabilt og utenfor.
utrygt. Jeg har opplevd skikkelig økonomisk ustabilitet. Jeg har støtet på krise på privaten. Jeg har aldri hatt det dårligere mentalt. Og det er mange dager jeg virkelig ikke har kommet meg opp av senga i det hele tatt. Og jeg ønsket å dele det her med dere fordi at jeg føler som sagt at jeg har levet i en løgn. Fordi dere ser meg som regel alltid som glade, positive Victoria med masse energi, happy go lucky, livet er bra. Men det er jo ikke sånn for meg heller, og jeg ønsker jo at dere skal kunne relatere dere til meg, og ikke den picture perfect versjonen som ikke eksisterer. Spesielt med tanke på hvordan ting har vært for meg det siste året, og jeg har ikke på en måte sagt det ordentlig før nå, fordi jeg synes det har vært så vanskelig og sårbart, fordi jeg følte på en måte at det eneste trygge jeg hadde i livet var det at folk kjente meg som glade Victoria, så det var lettere å håndtere om jeg hadde liksom noe trygt, at det var sånn, det var ingen som visste hvor dritt jeg hadde det, da ble det på en måte litt sånn, da ble det ikke så ekte for meg heller på et vis. Men dere er jo mine venner, og jeg ønsker å være ærlig med dere, jeg ønsker å snakke med dere, ikke minst også for at dere skal føle dere mindre alene, og for at dere skal føle at sånn, shit, jeg er ikke den eneste som har det sånn her, for jeg vil jo være den personen dere søker opp når dere trenger råd eller føler dere hjelpesløse, akkurat det samme som hva jeg gjorde når jeg hadde det så dritt. Og jeg vil bare rett og slett være mer ærlig, fordi det har vært så dritt og på en måte føle at jeg har løyet i et helt år om hvordan jeg har hatt det. Og det har vært så vanskelig å poste like mye på alle sosiale medier, fordi at jeg har ikke følt at det jeg har lagt ut har representert hvordan hverdagen min virkelig har vært. For jeg har jo aldri delt at jeg omtrent ikke har kommet meg opp av senga. Jeg har delt fra når jeg har vært ute, når jeg har hatt det gøy, når jeg har smilt. Ikke hvordan ting er når jeg kommer hjem alene til leiligheten min om kvelden og har det så dritt som jeg har hatt det da. Så fremover skal jeg være mye mer ærlig og ta dere med på den reisen. Og jeg ønsker bare at vi skal være et stort fellesskap, og vi kan prate om ting som er dritt, fordi livet skjer. Livet kommer til å gi oss utallige slag i trynet, og det er bare digg å vite at vi står sammen i det. Så vil jeg bare si at om du kjenner deg igjen i noe av det jeg sa nå, har hatt det dritt, har hatt det vanskelig, og kanskje nå spesielt som vi går mot mørkere tider, så vit at noen av våre beste dager enda ikke har kommet, og du er virkelig ikke alene. Så jeg kommer til å dele mer om dette på mine andre sosiale medier også, på Instagram, TikTok heter jeg Victoria Skau, og på Snapchat heter jeg Victoria A Skau. Altså to A'er, to U'er. Jeg håper dere likte dagens video, og at dere ikke minst har det bra. Gi gjerne dagens video en tommel opp, legg igjen en kommentar og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad, og så snakkes vi veldig, veldig snart igjen. Ha det!